Første gangen jeg prøvde på det, så var jeg litt forsiktig. Det var litt skummelt var det, men det var ikke noe opplevelse av kjempeskummelt. Når man snakket med de riktige legene, så visste man hvor store doser man skulle ta. Og det var ganske rask respons hos meg. Da syklet jeg fort. Så fort som jeg mente at jeg burde være god nok for. Men jeg hadde ikke reflektert ordentlig over hva slags dopingregime jeg kom til å bli en del av. Det hadde jeg faktisk ikke reflektert så mye over. Jeg hadde jo nettopp fått en voldsom respons på å gi faen. Og jeg tror kanskje det var noe av årsaken til at jeg fortsatte med det. For meg så var erfaringen at holder du kjeft, så holder de andre kjeft. Og det var veien jeg valgte. Jeg tenkte vel sånn at mange har noen mørke løgner å bære på. De fleste av dem blir med i grava. Så jeg tenkte, det skal vel jeg også klare. Det var helt forferdelig fra jeg skjønte at den USA-rapporten eksisterte, og de ukene eller et par månedene og fram til den ble offentliggjort, var jo et stort og mørkt hull i mitt liv. Veldig mye søvnløshet og uro og frykt for å bli tatt med buksa nede. Det er ikke lett å så fortelle sine egne barn at man har vært en cheater. Men det var ålreit å få gjort det, og barn er vel generelt sett relativt flink til å tilgi. Så jeg angrer jo på grunn av at jeg har vært nødt til å oppleve konsekvensene, så er dette noe jeg har angret på lenge, og kommer sikkert til å angre på helt inn i grava. Det går ikke en dag uten at jeg tenker over det her. Og hvor mye dumt det har ført med seg. Konsekvensen av å dope seg er at du er nødt til å lyve om det. Jeg opplevde jo at jeg ikke juksa noe mer eller mindre enn de fleste andre. Jeg var bare med på de premissene jeg følte råda, som var en rådende del av feltet. Så opplevelsen av at jeg juksa var liksom ikke så veldig tilstedeværende. Mens opplevelsen av løgn, den har vært veldig tilstedeværende, og den har voldsom mørk kraft som spiser deg opp innenfra.